Det är det länge sedan jag lagt möte. Och så huxar jag okej, med över till så man liksom finner på också sia och alltså man har också tar man i möte äger man att dela några tankar som man haft som man går ju huxa om alla vikerna och man är liksom har ett eller annat som alltså det är väl ordet fight han är ordentligt cool som där i möte men så säger jag vet inte huxa så där jag bara leva jag bara vara jag huxar så där jag vet inte om det är rätt eller om det är skevt men så huxar jag om att på en vägen huxar hur ska möte vara ikväll. Så hvis jeg får leie møte, så har vi en sinter innflytelse av hvordan møte. Hvis jeg vil ordre kjeilig å starte, så vil det sikkert sin kjeiligt. Selv om det ikke avhenger så rævnig av mer. Men så er man videre å gjøre et eller annet. Men så husker jeg om, jeg må jo si en for deg, at hvis det er godt, har jeg tidlig sin hele anta, og så selv han vekk av hjørnet, så har jeg sikkert over 40% av den kyrkjen i heimen vært akkurat det samme lukket. Og korstet på akkurat samme måte som det alltid har gjort. Og alle møtene er sikkert vært akkurat lukket. Så at han har teorien om at det er sjelden er god for plass akkurat møtene. Så hvis det er god, bare tok hele andan vekk. Jeg sier ikke det at vi klarer livet uten god, det er ikke det som mener vi, men akkurat program og den måten vi gjør på har vi akkurat lukket. Allt møtene, det er sikkert hårdsett for, møtetilgången, og det er som folkene kommer, det er som sannsynene var sunket ned, og då ser vi tala med tala och tala och så ända i möte och så nästa söndag eller nästa höst och när det var. Och liksom också det är ganska där ofta så vi planlägger möten mega gott och vi vita alltså tycker vi att nästan att vita kan vi komma till tar vi komma till ett möte. Du vill se vi så god hej hvis han har brøtt, jeg husker, hvis god har brøtt mot lov i kveld av møtene. Han liksom, hvis han har talat til meg i kveld og sagt, altså, og totalt brøtt mot lov. Det her vant jeg ikke til å komme i kveld. Jeg husker, nå får jeg møte, og da man kommer og møte, jeg husker ofte, hva skal vi gjøre 18 år, og hva henter 18 år, og hva kommer og møte, må ikke folk være her, eller ikke, eller. Jeg var lønges etter at god ordentlig for plass. Att vi ordentligt att vi sätter god främst. Och jag vill inte gå till det men egna liv lunch. Men det tycker vi verkligen att att så huxar jag om att det kan nog visst det är så med en kortbil så huxar jag visst är var god och är var och en sån sammanhang här öll huxar om mig. Och alla det sånt sanger om mig. Och det var också som tog sig om hur skor är vär. Och att samlas bara tog att är vär. Men då jag kom in så blev vi sett i ett hjörn. Och jag skulle sitta där och jag slapp inte att säga vitt dig. Och jag slapp inte att vara samman vid dem 18 år. Och jag slapp inte att ha något att fortälja dem något. Och jag slapp inte att röra vitt dig. Men de tog sig alla tiden om mig och de sunde alla tiden om mig. Och allt handlar om mig. Men jag var där bara. Och jag slapp inte att göra. Hon säger okej, att det kanske så är ofta. Jag är helt över råd men det kanske så är ofta en god hävd. Rocknar vi. Allt handlar om han, allt och möte, allt handlar om han. Men det är skjoltan. Han får släppa att göra det som han vill. Jag är helt över råd jag vill en sån samling här. Allt tar sig med och så kom in där och det blir vi jag fortsätter att ta sig med och som oftast tar sig med som om inte värre. Jag tycker också att god hävda att han jag vet inte ordentligt men det är som det tanke slår mig, det var nästan snedigt. Så också om vi inte kunde bjuda god välkomna att det var han som att vi verkligen att vi kom ungdomsmöte i Asien eller alla såna här som har vi har en förväntning till med för god kaffe då Jericho kaffe då tåt han är god han äger att kunna göra mer ting än vi vanta han äger att kunna göra större ting än vi huxar kunna tycker han är god han har skapat han äger att kunna ivraska och förja för han är konkur han är god han har skapat den hemmen. Hur ska han bara göra det som vi har vantat när vi kommer ungdomsmöte? Hur ska han bara göra? Han är god. Han är han som överraskar. Och hvis han ångar överraskar så är han inte god. Så är han akkurat stöj. Så gör han det här som vi inte har kunnat göra. Evangeliet är alltid en större än allt. Vi kan umynda okon evangeliet och Guds rike. Men låt oss ha en tanke alltid som bänkar här alltså. Det är alltid större. Allt är bättre, allt är djupare. Allt är brett.
än vi allt. Det är allt så rävligt än större. Låt dem bruka fantasien. Låt dem trycka att Guds ande som tycker teppe fra. Och vi sucha mer. Det är Guds ande inte gör. Guds ande inte ångan till att vi skulle gänka och jag kan äkna fätan och äkna olika som ver. Han vill leja oss alla tøyna. Sannleikans ande kommer, säger Jesus. Till 2000 år sedan. Han kom. Sannleikans ande har virket i 2000 år. For jeg leier oss inn i atlan sannleikan. Kjenner jeg, atlan sannleikan. Jeg kunne sagt parst av sannleikan, og det er nok. Men Jesus sier i atlan sannleikan. Men det er en person, det er en som er atlan sannleikan, det er Kristus selv. Tog kommer heilig anden omgått at gjøre sitt ekna versk. Han kommer omgått at peika av seg selv. Han kommer peika av Kristus. Han kommer at oppenbera Jesus Kristus. Han kommer oppenbera verset av Golgata. Han kommer at oppenbera til blåa som rann av krossen. Og til effekt som det hever for mennesker. Og i det, i 2009, og i fyrjon, og om atlan heimen. Det stender vi finner ikke heilig andan, så er det at vi skulle vite hva okkon er givet. Det er så vi kunne ikke engang vite hva okkon er givet av god. Utan en andre kommer og drever etter teppet fra, akkurat som i Sjålager hos noen, eller Norrland hos noen, altså til et eller annet 18 for teppet. Vi vet ikke alle hva det er. En scene, eller også ljå, et eller annet. Vi aner ikke hva det er. Men så knapper det så får scene teppet fra, og vi kunne sutte akkurat hver lenge som man er. Det er så nesten hvordan andre virker. Han viser til her med hvordan verleggen er. En feir heit tvær skiner. Og den ene soneren, det var som sagt det samme feir, men det hørte om metelig imiska tankegång og hoksan om sin feir. Om hvordan pappa kanskje er, om hvordan pappa ser sinenar, hvordan pappa mun eller pappa okkara, det var tvær siner, hvordan pappa ser okkon. Det var øyelig hørte om metelig imiska feta. Den ene soneren, han gjør det av og sier at, men pappa, jeg vet at du er gåver, så gjør meg helten av arven noen FRSD. Jeg tror ikke mer. Og med hans soneren, men man hører ikke om han ta. Man hører ikke om at han er å få hin parten av arven noen. Han bor hjemme. Den ene sonen som for så borster ved ødelsen arven noen, han gjør det som ikke må gjøre. Det som bare ikke må gjøres. Han brukar allt upp på sus och dos. Hever ikke etter, ligger laks nere. Og i rundedøyden, laks nere, til han ikke hever ånga mat, ånga viner, omstående var bare tala i måter. Ta allt peika i nir, alle odds var bare noe som, det var bare ringast. Ången sier tommel opp, og i hans liv. Tar den näka så vakna innan ögon. Han fick en uppenbarelse här som han la och gav får och mät till grysaner. Det här ofta det händer resten. Det här det knappt knipsar. Det här och yes. Ta inte anna kan hjälpa oss. Ta ganska så vet. Det kan vara. Hvis jeg er noe for hjemme til pappa, hvis jeg er noe for hjemme til ferie, så kan det være at pappa kan ta ham inn etter som en tjenere. Dette var Jesus som fortalte det av Lukas i Lukas 15. Vi har ikke tjenere i det, men det høtte jeg ta. Han fer så, og gjør seg klar han sier vi pappa, jeg har oppført meg så utrolig og fantaligt. Jeg har gjort alt det som ikke skulle gjørt, og det var pura rett. Lukas sier, menneskelig sier, så skulle jeg finne ånds. Det var han oppe på, skjønner jeg? Han spilt alt borstår, nå har han ikke etter. Men det var det han skulle få. Det var det som var hans rette løn. Men tid, og himmelske feir, han ikke så. Og det var det Jesus rønte å fortelle i Lukas 15. Jesus rønte å fortelle at men tid, God nekka mer mennesker. God supernatural. Han ivertøy naturlig. Men til mennesker, vi tar så riktig å fæta til som ivertøy naturlig. At vi jo menneskelig, ikke annet. Men Jesus, han kom
Vi har en uppenbering her på en. Ta en sonen kommer hjem, så møter ferien og ferien kommer ut og hitja, hver sonen blir en av, den borteviste sonen. Nu ser han knappt sonen en dag komme. Ferien har haft orolighet og hjertan, og så han sonen var ferd. Det visste vi kanskje hva sonen bare slik om. Og nu tar sonen ser papan, nu vet jeg ikke ordentlig helt hvordan han skal gjøre. Han fyrreikar talene, eller årene han skal sige, pappa omskyldig, jeg gjør sånn skreft, det stender. Han ber ramse opp for pappan til han kommer til. Pappa, jeg har gjort noe sånn gale, og jeg vet at du er rettvisor, så du må døme meg for dette her. Færen bryter av. Færen bryter inn, bryter av, tar sonen, røyner greier fra, pappa, jeg har gjort forskjellig. Han tror ikke å si. Hvor? Han som var borstere, er kommet hjem etter nå. Ja, men pappa, jeg brukte alle pengene. Pengene har ikke å si. Det er jo noe ring av fingeren. Ja, men pappa, jeg har brukt alt. Jeg har ikke engang klær og de til leie. Det er ikke problem. Det er jo noen sandaler av føttene. Han er verdt å være med soner. Ja, men pappa, jeg skal bare være trealer. Menneskelig hoksa. Men færre møtte jo noen. En så god møtte dere. Nei, du skal bli soner. Du skal ikke være noen tjenere. Du skal være mot baden. Og så stendte det at nå kommer hin soner innat. Han soneren som vi ikke har hørt noe om åren. Og han føler noe som ilt. Jeg visste her at feiren i Lukas 15 er en god feir. Er en elskende, kærleksfulle feir. Her hjärsta bänkar og hemma og er marska 400 bøttene. Så forresten er ilt av det. Han hokser menneskelig. Han hokser logisk. Han hokser akkurat som vi er av å hokse. Eller kjoltene. Så hokser han, men du, babba, han har brukt alt. Hvor skal han få alt dette? Jeg har vært i 8 år. Jeg har gjort vel. Ikke hva jeg har finnet. Jeg har ikke finnet noe særlig. Så sier pappen. Men sånn om min. Tror alt du er her til meg. Alt mot. Er jo tøtt. Alt det som jeg eier til er jo tøtt. Og det trykker vi sånne. Det har kanskje vært en 30 og 54 år. Og han har vært ångan til å vite. Han har ångan til kjent pappa som den elskende feiren som han er. Han er ikke faktisk finner lot og i ødlet i akånen som nå tilhørt i hånden. Det er hver hans herre. Han er bare ikke finner lot ut. Han er bare ikke finner, man kan si, fingrene ut. Han er kunnet nåte mer enn han er nåte. Han har kunnet haft større glede enn han heier. Men han har tankegang og hoksan og fætan av pappaen. Vær ikke sånn som feiren egentlig er vær. Feiren var bedre enn hoksan ikke sånn. Okkar himmelske feirtid er alltid bedre enn det som vi kan umynda oss. Vi leser i Samuel, 1. Samuels bok og 2. Samuels bok om kong Saul. Kong Saul, han rådde for borgen, og han har en son som heter Jonathan. Og David, han var hyre, unge maver. Men det stendte til at hjertet av David og Jonathan var son i Saul, ikke sant? Så teir bare ble ordentlig vimmen. Det ble ordentlig tattevinner. Og teir gjør en sottmål, en pakt, en blåspakt, at halda sammen og verja hver annan og hjelpa hver nøyron resten av livet. Så det gjør de en ordentlig pakt. Det kjenner vi ikke vel til i det, men en sottmål som ikke skulle bråtast. Så her er det prinseren Jonathan og hyren David. Han var nekvnek laks. Så hendte det at til krutsk, så hendte det at du verja Saul dør. Jonathan, han fettler eisne og eisne kryn. Det vil si at nå var paktsbroeren til David, han var deir. Og hva henter? David vil gjøre det konga. David er neste med vår, og han vil gjøre det konga. Og det som var vanlig at du tog inn, det var at han som ble konger, han leide ved likt, lomma likt nesten. Etter, er det nekker etter av gamle kongehusen? Er det nekker familie etter som ikke enn er, man kan si, tidsen av liv? Av det gamle kongehusen. Tog at man var bensin for at det kunne hevnas. Det kunne jo komme etter
Gjøre en her kanskje, og en lærer omkring bygd, og lebe åter og røyne å vinne kongadøm i atter. Skjønner du? Takk valgt i atter ved makt. Men David hugsa ikke så snar. David, han spyr en tjenere, Mispa. Han spyr, det nekker som etter av huset Sauls? Det nekker familier som etter her? Og så svarer han, ja, nei, altså, jeg vet, Mispa visste sikkert, nei, nå får David i gang til at han renser ut, så andre kan hevne seg enn av David selv. Men så sier han, jo, det en som heter Mephiboset. Det en, han kan nok ikke gjøre sånn ekv. Han ikke fører for å gjøre sånn ekv, når han motstår. Han bor i en liten bygd ångsted. Så sier David, men hva skal jeg for etter om? Tror jeg. Jeg har funnet på noe. Og alt trygg vi i kongsens huset, at det tjenere, rådgjøver, har vita, oi, nå får David nok at utråda. Det litt rest som etter av Sauls huset. Kongsvåkner fører så ut, så vi kan umynda dere at hestene her setter for våknen, og knapplig nå kommer kongsens våkner inn i bygdene. Og her sitter Mephiboset, som jo var sonen Jonathan. Jonathan var sonen Saul, kjenner du? Så Abba sonen Saul sitter her. Hikker ut av vinter sikkert. Og han ved en bitter unge med. Du nå var jo David ble en konger, og Jonathan var jo han som skulle arve, kjenner du? Tronene. Så han ved en sånn ytler inna kongen. Han ved bitter inna alt det hele. Nu sitter han her, ganske fatakker. Og nu ser han den enda kong, eller ombå for enda kong, komma i våknen. Og så hører han bare vite at nu vet nu livet som livet. Nu over and out, her ikke gjøre mer. Jeg fengt av, det har funnet meg. Så langt var det like som festen, så langt kunne de leve. Så ombå kommet inn, benker på. Og Jonathan, han blevet tidsen vi inn i kongsvåkn. Og en sånn eldre, den ene soneren som bor hjemme til pappa, så har han vissa fætene av hvordan konger var. Han har fætene av konger, var en rævelig konger. Kong David var det ringaste som kunne hente for okkara land. Kong David, han er ikke agera av tronene. Han skulle aldri bli en konger. Han var rævelig. Han skilt ned av at alt det kjela som var hent, og så videre. Det var hans fætene. David er steg i kongshøll, kanskje bli attachet noen ta i Mephiboset, så kommet i kongsvåkne inn. Og så stendte det om hvordan David møter Mephiboset. Det blir første fyrt her i møtst. Mephiboset bare visste nu for David at jeg kan lov i ammer. Og det stendte til at Mephiboset kastet seg nye for David. Det var kanskje det frieste han kunne gjøre. Kanskje be om nøye og slippe av livet, kanskje. Av syndratret. David møter henne på en helt annen måte. Men for Boset kastar seg ned og sier, hva skal en sånn hundur som har vi til å gjøre? Det er liksom, jeg slett ikke verdt å være grus en gang framfor under foten. Lukas. Og det var ganske rett, som man sier, i forhold til kong og ta togene å ta. Men David sier, men for Boset, ikke grunn til at det som to har vi gjort. Ikke grunn til å hvordan dyktig og gåer to erst, men grunn til at det pakt og sottmålet gjør det vi pappa då. Men pappa var lenge han deier, hoksa meg for Boset. Jonathan var lenge han deier. Jo, men grunn til pakten og sottmålen. Og David har nok haft et arr i håndene, ångstene, som teker noe på at han tar paktene. Hvorst og noen hikk. Hette av pakten gjør det vi pappa då. Grunn til pakten gjør det vi pappa tog inn. Men for Boset, så skal du slippe livet. Ikke bare skal du liva, men alt det her som pappa tog inn Jonathan hei her i Kongshøll, ta i appedun rådde for borgon, alt det her skal du få atter. Hoksa dit med for Boset kanskje være sånn glævor, etla. Kanskje sånn blanda, synte kjettur, kanskje synte glævor, etla. Hæ? Altså, jeg tykker bare han er vært av grus hvis hun tar henne i taxi og jeg vet ikke om du tar å reise opp at du i første dier bare vi ber noen taxi med til kong at ikke bare slipper jeg livet men konger teker seg på ikke skje
in till sin kjols. Och så anlägger David konger honom från nu av. Så släpper du inte byggva och jag ser byggna långt. Nu skall du, det blir allagt honom, att flyta till huvudstaden, att flyta till Jerusalem. Och flyta in i Kongsborg. Kvoi? Så David säger, du ska äta kvönta vid mitt bord. Kvönta ska du äta vid mitt bord. Och det var inte så bord som hetta. Det var så bord kanske 20-tals metrar. Och mäter, det kunde kanske bara äta lite parst ut. Det var vanligt då. Det var sådana inte mäter, det skulle visa hur stora och ryker konger var. Så kvönta, så skulle med för bosset sitta vid kongsens bord och äta. Hej, han gör snäcka? Absolut inte. Hej, han uppe borda? Absolut inte. Och i tavrande matestotje så skulle han inte leva. Han henne fätan av konge. Av konger är rävligur. En till han mötte kongen. Eller han mötte David. Så då är jag mynda med att ta i morgonen är kommen. Tjänaren är bänk och påtja med för bosset. Gå morgon har kongaligur och så vidare. Kvann morgon är minst till är livet uppa nøy. Kvar det av vår herre er livet uppa nøy til konge. Er livet uppa favør og aksept fra konge. Kvann det? Og kvann det er det som kommer inn og setter seg ved kongsens bord, helse på kong. Og et sikkert takka ganske kvann det. Inntil David har sagt, hva skal jeg droppe det bedre? Du kan sånn takka nok. Hette her bare at du er gjør det pakten av vi pappa din. Til på grunn av tog at vi kan sitte her sammen. Kvann det. Og vi kan huske om at ta med for båsettet spurt til David, kan så lukka rett med vindroner, eller kan så lukka rett med at det er kjøtt ur onkel land, eller et eller annet ordentlig funkt. Så nok David rett under, og så han se arre i håndene. Eller kanskje 8 år, eller hverdagen og skåre. Og til vi for båsettet bare, ja, takk. Hatt av et tekning på paktene som David konger innkjøp i pappa. Det tog i livet. Det tog i slipper jeg livet. Det tog i slipper jeg være inne til konge kvendt det. Det tog i, jeg må ikke gjørst. Jeg har slik finnet det som jeg har vi oppe bare. Jeg finner ikke nekk mer. Jeg tenker meg for båset, han sier rettvises kjensla, eller rettvises sansor, eller rettvises lukka som fætan. Hon blir en enda vent. Då han säger, han nu ska huxa, heter inte rättvist. Heter orättvist. Heter orättvist. Så läsna är god tid. Ta i vid jinko och huxa om hur så rävligt god måste vara. Ta vid jinko och huxa om hur så fruktelig god måste vara. Så var han i fer. Vi ger en pakt. Vi mannattna. Och här så rävligt tankarna vi hört om god. Tar brøttes fullkomna, tar vi møtte Gud. Tar vi møtte Jesus en det. Tar vi så hans arr fra paktene, en så David. Tar vi så at jo, tar vi vekna med. Han sa med, tar han sier, det er fullgjørst. Ta brøttes dere tankar. Ta brøttes dere fætan av hver babba er. Og det er året Jesus brukar om fæger. Han sier Abba. Abba fæger. Det er mest fæger. Intimt forhold med fæger og son, eller mor og døtter. Tatt forhold. Og jøtene tar vil ikke bruka Abba så nek. Det er så tatt forhold at de vil det nesten ikke bruka det. Og så kommer Jesus av banan og sier, han sier Abba. Hebraisk står for pappa. Han er min pappa. Ja, men kan det? Ja, men det er ikke rettvist. Nei, det er rett. Det er ikke nøy. Det er ikke favør. Da vi visste at domaren for å si tommel nyer. Da vi visste at domaren for å si sekor, eller sek. Og vi visste det. Da sier domaren, sekor, sek. Ja, men hva er det blir til? Det er jo ikke rett. Vel, jeg får en domer fram, og han tok oss inn i rattasjalen. En domer langt fattelig normalt noen. Nei, det blir ikke til. Jeg er malet og i domeren. Jeg liksom, det med det handler om. Nei, sier domeren. Det er miskilt av sintor. Det er ikke bare det handler om. Det er en annen som kom inn, og som kom og i tøyt rom hos det. Han kom inn og tok tøyt navn.
Han kom in och säger, jag kan täcka det här, den här domen och straffen som faktiskt är att ta ett uppebord. Och så kommer han in, Kristus själv, god själv som människa, tryner in tid och i okkara skäckvar. Här som vit skulle finna hörst årene säker, lite säk. Här är Kristus och vi är åren. Då vi så komma fram för pappa. Och vi vantar, nu säger pappa säker och säk. Så säger han, mitt barn, min dötter, min sonor, och säker. Och säk. Tid manna att den är käpt läs. Ta vid helt och god vär, hans där öjlig, rävlige, så vär han och han en älskande fäger. Det var det Jesus kom för att uppenbara oss. Det är det vi har upplevt när vi möter Kristus. När vi kommer till trygg. Da hele anden visste jo okkur hver og pappa Ta så vidt verilig han hvordan han i det. Og hans kærleik og hans nærleik tid det han som oppeller okkur. Det han som brøyter okkur fra deg til dags. En som for båset halda dit med for båset det har haft ringt vi at elska David. Det är liksom inte vi har tilltak för det med för båset. Han nu sitter här. Ha? Det tycker vi inte. Det är väl lätt med för båset att älska kongen. Att ära kongen. Det är väl lätt för någon att ta en vita för att du dama kongen. Hur så kongen vill att han ska leva. Då är det väl lätt för honom att leva på att han mat. Då han var så full av tacksamhet. Då han visste till att kongen tidigt med in till syn. Då är slättes inte uppe på det. Det är den samma stövan vid är att sätta i. Det är akkurat det samma. Ta med för båset kanske hur det är mjuker. Vi kan med dock om första dagen då han bo i Kongsöd. Så med för båset var det så passar det mjuker. Han vaknar om morgonen och till han kommer från boi. Och vill jag en gång till handa och nej tack, jag klarar mig själv hade det lej, jag klarar mig själv Hick helt hankle, nej, hade det lej, jag klarar mig själv hade det lej, jag ska röna ge mig förtjäntan till att bygga vid Kongshuset så okej, så jag tar henne till tvitt väl till slippa bestämma. Så de kommer om man och morgonmatta borre längt så han sätter sig lite i hjörn och en herran trästol och som sagt tjänare havregryn. Och han har sagt, ja men med för på sätt du vet ju att vi har alls rätterna. Vi har akkurat finge kött ur Syria, vi har akkurat finge vindrur ur Egyptalandet och det är bara första flock, ingen annan rättlet här. Havregryn. Det är ju havregryn, tack. Det är nog för mig. Okej, väl det är tuttas to bestämmar alltså. Okej. Så han sitter i morgon med att havregryn som kommer till dövra och här liksom nu lite tärnarna ser väldigt lågt nu fra och liksom det dampar det åsar av kött och sås och äpplon och grönsaker och jag vet inte om det äter gräs så vi gör det. Eller salat eller vad det heter. Men liksom med förbåset mjuker och tacka för det men havregryn. Så atro etter denne hjørne, gamla trästolen, havregryn. Ötlig henne har nått til livet og prata og kjemta og fortalt hvordan det er være. Det er akkurat en tur her og en tur i Tøylanden og tjenerne kordet er våkne, det kan suttje hva det vilte. Men med forbåset, han var alltid hjemme og sånn rommet og at havregryn og så videre. Vi er givet allskins ratter og Guds rike tid. Nu huxar man med att man har hukmo till akkurat det inte är. Det är Guds gåva tid. Paulus säger, hur kunde Gud anna än ge oss allt vi honom? Då vi det finns ju badna kor, vi det blir en bötten av kongen. Vi det blir en bötten av gode. Då vi då att ge oss bötten gåva gaver. Hur så inte han som är upphavet till det som kan kallas fäder och mor. Han vet och han ger oss allskins gott. Jökna sån hela anta. Men okkar hukkbord kan være av og som for båset. Havregryn, takk. Jeg skal være sånn mjuker. Nei. Vi er kongen tid. Vi er kongen. Altså med for båset det David. Vi har takket mot ødeltøy som David setter fyrion.
Så är vi som bøten. At og i Kristus så har vi finnet alt fra Gud. Og i Kristus det noe verleggen nå kommet, her så vi blevet bøten. Vi blevet fyrirgivet okkara synder. Og i tog sambandet tid, så sitter vi kvønte ved kongsens spår. Vi slipper fra å komme og legge omsøkene inn sunne morgen klokken 5:11 ved armafer og godstjenest og et eller annet møte. God kan du komme inn jo? Nei. Vi bygva, tja konj. Vi kongsens arvingar. Han okkara feir. Han okkara forsyrjar. Det ikke okkara sjolv som mennesker. Det er god god. Det forteller hvordan står og han Det forteller faktisk om at det er faktisk han som får ærna. Det er ikke jeg to. Ta så vi velgjerne hva det kristelige handler om. Det handler om kongen, kongen av kong. Han via god. Vi lever gjør her på noen få år. God vil at disse årene jeg gjør skulle være noen gode år. Skulle være noen rike år. Det skal være et liv her som vi bygger til kongen. Her vi sier at vi hans arbeid. At vi hans arvingar. Og bruker det enske året og settla, altså. Festa røtter. En så David sier vi med forbåset, du flyter ikke heimater. Du flyter ikke heimater. Du skal alltid bygge hva mer. Du skal ete ved mot borg for det. Så jeg sier god vi også. Du blir ikke ivast om du sikkvande, eller ikke, du tidsjer mot Jesus og Kristi. Du har settla, og ikke sryk. Du har blivet baden. Du har blivet en sonor og en døtter av god. Til okkara samleidje til, til okkara identiteter. Til det vi Vi leiter det etter identitet og samleik. Men ikke leiter etter hver jeg. Det ligger ui okken. Hver jeg av vek, hver kom jeg fra. Men ui Kristus, det så suttja vi. Jeg av baden av god. Jeg i førjon til effekten av stivor. Jeg til naturliga mennesker som jeg ja. Men samståndes så jeg baden av god. Jeg baden av kongen av kong. Han har gjort paktene, sånne ekne pakt, krossen, givet seg til mannatene. Fire av hvit skulle komme atter til han og i edens tilstanden som var Ares syndafall. Tog det Jesus ble kallet den setten i Adam. Da fire Adam han fall, men så sier Paulus, den setten i Adam. Han bygde opp atter sambandet som ble mist. Så i djøkene trunna av Jesus Kristus tid, så flyter God inn. Vi blir ett atter vid God, som vi var Ares syndafall. Så lät det här kom in i okkar hugg på mer och mer. Okkar tankar, okkar fätan. Lät Guds år få tala till okkara. Som Guds reina år ger. Och lät det sätta okkar tankar mer och mer på plats. Det är fantastiskt gott vers vi har anden ger i okkar liv. Tar vi suttja eisne mer och mer. Hur väldiga stora god är. Hur omätaliga kärleksfotlar och god är. Men människalig hukkbor, okkara människalig hukkborer, han fokuserar ofta helt på det önta, på det kjeliga. Tog det till dömes att vi kallar Lukas 15. Så ständer i överskriften och i Bibeln så ständer ta bort vid säsoneren som överskrift. Det är inte Lukas själva som skriver överskrifterna. Det är människor länge nek var 18 av Lukas skriver. Så sätter man överskrifterna bort vid säsoneren. Hvorfor skriver man bort vid säsoneren? Hvorfor kan man inte skriva han älskande färgen? Han firegövande färgen. Han allt älskande färgen. Ja? Det var inte bara att fokusera vid och att det kärliga. Han blev ju frigiven. Ja, men han var borstavälstor. Jo, men han blev ju frigiven. Peter tjekka vattnon. Tar vi sådana målningar och kanske kyrkjon och samkomhusen ärastene. Så är det alltid Peter sökant. Jesus, hjälp! Jo, men Peter tjekka vattnon. Ja, men han sakka i sinne. Jo, men Peter tjekka vattnon. Ikke han eit? God. Vi kunne ångat uimynda og se gåver og kærleksfulle god er. Han kommer iver køyre okkon fer etter fer i sånne kærlek. Og til den kærlek tid som det stender. Ånke kan skilje okkon fra hos kærlek. Det er en kraft. Det er en agape kraft som ånken kan, ikke en gang djevelen meknar at benka nyer eller bergaste motor, så er kraftene fra himmelen som er Guds kærleik.
Det ikke som kan skilje oss fra Guds kærlek. Vi født inn i Guds familie. Vi født inn, altså vi født inn som føringer, så vi Gud født og noe inn i hans familie. Her det han som ræver. Det han som konger. Og det han tid som vi ære og som vi elsker. Da vi vakner morgenen, så det kongen vi tok som. Det han som har gjort alt. Klart, så att vi kunde komma upp och kunde sätta oss vid hans rabor, andaliga tala, eller mynta tala. Sätta oss vid hans rabor. Njóta att vi som god har att vi såkom i fällskap med det tryggvande, i Guds åre, och heller inte beinleis till tog och till mun. Kvar därför bära till han gav sig självan. Pakterna som han gjorde vi och. La kom be. Herre, vi tackar dig för tunna. Nej, tunna gösko, Herre. Vi tackar dig för att du är en god god. Vi tackar dig för att du inte avmarskade till människaliga fätan och människaliga avmarskningar och människaliga matar att definiera kärleka och fyrtjövning och nej på. Du är god. Du är upphavet till allting. Du är allt i öllom. Og Gud, vi takkar deg for at du kommet inn i okkara ver. Ta vid var færen bostor, ta vid ikke vil lære noe vi til å gjøre, så kommer du og offra deg sjálvan, leter til et egna liv for at gjelda til skuld og at få til bostor som kommer i middelen okkon og til Gud. Så har vi prysat her og takkat her for at du en så ommetelig god og god. Fyrir jeg og fyrir jeg vil nekker at du hoksa her, at du ikke en fullkommen god og god. Da vi gikk og ikke tro at det god, og helt og kanskje du var bære under, og her vi takket deg for at du møtte jokken. At du visste jokken, at du en god og god. Så vi aldri til fullene kunne fæta hvordan god du Så har hjelp okken å være bøtten. Hjelp okken her at njøta vi til bor her. Hjelp okken her at jeg kan til okken alt det at du hever til okkara. Du tog givet til en andre, så at vi skulle vite hva dere kunne giv. Vi prysat her, og vi ærer til her. Vi takker deg for at alt dere land her skal få oppleve denne kærleken. Skal få oppleve til god som du erst. Skal få oppleve til en storleik her. Skal få oppleve her til en mening som du har. Hver en enkelt og menneske. Hver en enstykke og menneske her, så har du en perfekta atlan som bøten her. Vi prysat här för i Jesu namn. Amen.